Bara ett ord, Tom. Dag 7? Ja, dag 7. Definitivt kallast natt då. Men gott humör. Minus 34. 34. Så ja. Här är lunchvannet på gång. Flaskan är kokt upp. Tältet är så att säga packat. Och vi prövar att hålla värmen för med komma oss ut. Dag 10. Hvordan er den lite? Gratt. Det er 20 sekunder pluss ute. Vi har vært ute og forsterket tøstkubben. Det hjelper ikke. Dag 14, og vi værfast, igjen. Morgen, dag 18, akkurat kommet ut av pulken, teltet mener jeg. Pulken er nedplassen, vi er litt kalde. Badunene er nedslåsene. Vi er nesten på summit. Hei, da har vi fått dag 18. Vi... Du må trenger dritt på forhånden og næring da. Du må trenger dritt på forhånden og næring da. Vi har økt fra 10 til 13 timers dag for å prøve å komme forbi litt uvær. Vi er omtrent på summit.
Men her skal det bli storm om en dag og to. Så folk er naturligvis litt slitne, men... Men godt om her! Hva sa du? Vil du ha en drink? Den er helt uoppa. Ja. Du kan til og med få paraply oppi. Slussig. En Carlsberg citrus soda. Hunger, eller? Ja. Spennende. Endelig. Dag 26. Det er nesten bare oppover. Dag 26. Mangler et par innlegg grunnet et par dager med piskende vind og brøyting gjennom masse løsene. Men nå er vi på kanskje siste etappen, frem til Ice 1. Og så er det bare ned og brøyter med. En tri. Korte mil. Vi sklir! Dag 26, fremme med grillhytta.
16 timers dag. 6 mil i dag. Kom igjen nå! Siste 10 meterne, kom igjen! Gratulerer! Hvem vet de over målstreken? 10 meter! Kom igjen, Jørgen! Er du ferdig? Er det ikke pause? Thank you.